You can look like a movie star. Jeg antar at han sitter. Den er mer voksen enn Nore-gjedene. Hvis det ikke er en suter. Stikker han, ja. Så greit. Ja, hva føler du nå? Det er gøy. Det er fett da. Skal jeg hente en klapp? Nei, det går bra, tror jeg. Her går han igjen da. Easy. Jeg ser den ikke noe særlig. 3-4 kilo ser der. Det går han igjen. Ta den opp her, bare slår den vekk. Ja. Slipp ut at den ryker i vannet. Oi. Ja, ja. Oi. Nei. Ja.